Da skal vi ha naturfag, og da måtte jeg naturligvis høre med han Øystein hva dere holder på med. Siden jeg ikke har hatt dere nå før som hovedlærer i naturfag. Dere har fått en bok som heter «Se opp på himmelen». Målene er «Her skal dere lære om hvilke planeter som finnes i solsystemet vårt, og gjenkjenne noen stjernebilder, og noen sagn og myter om stjernebilder og nordlyset». Dere skal jobbe med denne boka i denne timen. Det første dere skulle gjøre, som dere er godt i gang med, er at dere skal lage en fiktiv fortelling. Oppgave 1 sier «Tenk deg at du lever en gang i fremtiden. En dag får du vite at du kan være med på en romreise til planeten X. Skriv en historie om hvordan det ser ut der, og hva du kan oppleve. Lag gjerne en tegning til». Dere skal da skrive en fiktiv fortelling, og gjerne bruke flere sider hvis dere ønsker det. På en av sidene kan dere gjerne også tegne til den fiktive fortellingen. Gjerne bruk paper hvis dere vil det, og legge inn bildet i Bookrater. Da blir det gjerne enda bedre. Når dere er ferdig med fortellingen, og gjerne også tegningen er frivillig, men gjerne tegn. Så skal dere skrive faktasetninger om de forskjellige planetene. Når dere starter med Merkur, skriv 3 faktasetninger om Merkur. Finn informasjonen først og fremst i boka. Hvis dere ikke finner noe i boka, så kan dere bruke internett. Men husk på at det må være en troverdig kilde. Først og fremst bruk boka. Deretter fortsetter dere med Venus. Da vet dere hva dere skal gjøre i timen. En rask overgang. Ta opp iPadene når filmen er ferdig, og så kan dere begynne.